Phoenix trener først og fremst avkodingsferdighetene. Men hensikten med lesing er å forstå tekster. Metoden som vektlegger dette er Whole Language. Whole Language har fokus på at det viktigste er å lære sammenhengen mellom hele ordbilder og ordenes mening. Andre metoder innenfor samme retning er helordsmetoden, setningsmetoden og top-down, eller ovenfra og ned som den heter på norsk. Whole Language er en analytisk metode. Allerede fra starten i begynneropplæringen mener en det er viktig å fokusere på innholdsforståelse, å vektlegge meningssøking og å jobbe med leselyst. Whole Language kalles en implisitt metode. Det vil si at læringen i større grad foregår indirekte. Tanken er at med de rette impulsene vil barn kunne utvikle ferdigheter i lesing og skriving like naturlig som de lærer å snakke når de er i et språklig miljø. En tenker at de fleste barn vil oppdage koden av seg selv gjennom lesing, enten ved å bli lest for, ved å lese bøker selv, eller via kolesing mellom klasse, elev og lærer. Man hevder at barn ikke trenger eksplisitt undervisning i forbindelsene mellom bokstav og lyd for å lære å lese. I Whole Language fokuseres det på meningsaspektet i lesing som utgangspunkt for læring. Elevene møter meningsfulle tekster, og det legges vekt på innholdsforståelsen helt fra starten av. Lesing må ikke reduseres til en teknikk. Snarere handler det mer om å lære elevene å se sammenhengene mellom hele ordbilder og tilhørende mening, enn å vise hvordan ord er bygget opp. I Whole Language brukes det ord og tekster på samme nivå som barnets talespråk, i stedet for de enkle tekstene som er mer brukt i Phoenix. Tekstene skal være spennende for elevene å lese, og skal ikke reduseres til enkle løsrevne setninger som «Eli ser» og «Ola sa is». Leselyst står sentralt innenfor Whole Language. Høytlesing, diskusjoner i klassen og tekstskaping er viktige elementer i denne leseundervisningen. Whole Language har i likhet med Phoenix blitt møtt med innvendinger og kritikk. Det hevdes at det fokuseres for lite på å koble lyd og bokstav, noe som gir lite trening av avkodingsferdigheter. Ikke alle elever lærer bokstavenes lyder av seg selv, og noen trenger en mer eksplisitt og tydelig instruksjon. Metoden kan innebære at barn kan bli værende i en logografisk fase lenger enn nødvendig. Da vil elevene lese ord som bilder, uten å koble på bokstav-språklyd. Enkelte mener også at metoden favoriserer barn som har blitt lest mye for, og som dermed er vante til å være i berøring med bøker og skriftspråket. Etter hvert ble det vanlig å kombinere Phoenix og Whole Language-metodene, og her til lands var LTG, lesing på talens grunn, populær i en periode fra 1980 til 1990-årene. Den svenske pedagogen Ulrika Leimar introduserte LTG, og metoden inneholder både Whole Language og Phoenix-momenter, der Whole Language-momentene er dominerende. Utgangspunktet for Leima var at den første leseopplæringen på den tida var preget av et kunstig og begrenset ordforråd og en dominerende Phoenix-tradisjon. Hun ville bringe barnets ordforråd inn i skolen og ikke primært flere litterære tekster. Hensikten var å få mening og motivasjon inn i læring av de tekniske ferdighetene som kreves i lesing. Deler av metoden går ut på at elevene og læreren skaper tekster på bakgrunn av et samtaleemne eller noe de har opplevd. Her kan du se et eksempel på tekst knyttet til en tur elevene har hatt i skogen. Elevene dikterer teksten som læreren skriver på tavla, på data eller på storblokk. På denne måten skaper elever og lærere tekst sammen, og synliggjør forskjellen mellom talespråk og skriftspråk. Etterpå blir teksten brukt som utgangspunkt for elevene til å gå på jakt etter bokstaver og ord, etter å finne det lengste ordet, det korteste ordet, ord som har ukens bokstaver i seg, osv. I denne fasen ligger det mange muligheter til å stimulere utviklingen av språklig bevissthet hos elevene. En rekke spesialpedagoger var kritiske til LTG-metoden på 1990-tallet. De opplevde en manglende systematisk opplæring i det alfabetiske prinsipp,
og så at en del elever hadde behov for en strammere progresjon og sterkere fokus på enkeltbokstaven. En del lærere misforsto også metoden og skrev på dialekt.